Herregud, Nelly, klokka er sånn 4 på natta. Hva er det du driver med? This is unpredictable. This is only seen. Champagne time of your life. Hey, hey. Hey, hey. Jeg vil bare sove, faen. Jeg er så jævlig trøtt. Og det bare piper i ørene fordi du har vært ute, ikke sant? Og så har det vært masse lyd. Og så vil du bare sove fordi du endelig føler stillhet. Åh, hva er det jeg driver med? Jeg faen ikke rydder jeg, vet du. Hei, hei. Hei på deg. Åh, hva er det jeg driver med? Det er så deilig å bare sove nå. Mm. Hallo, folkens. Og hjertelig velkommen til en ny video. Her er dere alle hjertelig velkommen. Det lyset der treffer ikke bra nok, ass. Oi. Dette her har ikke jeg gjort på en veldig god stund. Og det er å være full i en video. Hyggelig. Hei, jeg heter Nelly, og jeg er litt grannfull. Jeg håper jo at dette her kan bli noe, fordi jeg selv mener jo at jeg er ganske kul og morsom når jeg har drukket litt. Men det kan jo hende at det er bare meg da som synes det, så jeg får se i morgen når jeg redigerer dette her. Men yes, jeg stilte dere spørsmål på Instagram for ikke så lenge siden, bare noen timer siden, om jeg skulle lage en fanpost-video, Drunk Edition, og det var mange som hadde lyst til det. Så da tenker jeg at vi gjør det. Jeg har vært på byen. Yes. Og jeg vil bare si til dere at jeg har ikke crush lenger. Det er en stund siden nå, men jeg har ikke crush lenger, fordi han var utro. Så fuck det, og det er ikke noe sånn der, å, det sier du bare fordi du er full, lalala. Jeg redigerer dette her som edru, ok? Jeg føler at jeg har lyst til å si dette til dere, fordi jeg vil ikke at dere skal gå rundt og tro at sånn og sånn og sånn om meg. Jeg er ærlig med dere. Jeg har ikke et crush lenger. Han var utro mot meg, så fuck det langt i helvete. Så beklager til venner, felles venner, som denne personen her kanskje ikke har sagt det til. Da vet dere det. Så ja! Jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle åpne litt grann fanpost. Fordi jeg bare får mer og mer. Og det er veldig hyggelig det også. Nå skrev Tina en snap. Skal bare se hva det er. Åh. Men yes! Så jeg tenker egentlig at vi starter med denne her. Fordi jeg greier er at av og til så kommer det sånne hentelapper til meg. Hvor jeg er nødt til å gå på postkontoret og hente pakker. Og noen pakker blir fjernet etter en uke, og noen blir fjernet etter 2 uker. Og noen ganger så er det veldig lang tid mellom hver gang jeg er på postkontoret for å hente pakker. Så noen ganger så sender posten, så søker de opp adressen min. Eller så finner de adressen min på postkontoret, og så sender de hjem til meg. Og denne her hentet Camilla fra postboksen min, postkassa mi og hennes. At den bare stakk ut av postkassa mi. Den er pretty stor. Den her var pakket inn i gavepapir, og det var ikke måte på hvor fin denne greia her var. Så jeg trodde rett og slett at det var en pakke som jeg hadde bestilt, og det var det jo ikke. Så jeg har smygtittet og har sett at, oi, der var det en bamse. Det har ikke jeg bestilt, så da har jeg skjønt at det er fra dere. Så jeg tenker at vi bare begynner med den her. En svær jævla eske som jeg kan bruke til monster art. Jeg håper at jeg har stilt inn innstillingene her helt riktig. Det er litt blurry. Men da starter vi med bamsen, fordi denne har jeg sett. Og denne her er så myk! Den er så myk. Og jeg trenger flere bamser til senga min, så søt den er. Du kan kose deg med Fred og Brakar. Der. Skal vi lese brevet, da? Det er flere brev her. Det er et brev fra posten, også. Fy fy, shame on you. Hent posten din. Jeg vet ikke hva som står. Jeg gidder ikke lese. Til Nelly, Emma Louise, 11 år. Kan leses høyt. Her står det. Ok. Jeg er din største fan, og jeg er så glad for at du startet med YouTube. For du har hjulpet meg så mye. Jeg har blitt mobbet, ja. Ja, i 3 år, fordi jeg er rar. Men du har fått meg til å like etter elsker å være rar. Det var feil. Du har fått meg til å like eller elske å være rar. Du gjør meg alltid glad, og du er mitt forbilde. Håper du kan komme til Lofoten.
Er det det som står? Lofoten? Så står det her bak, elsker deg, du er mitt idol. Åh, jeg bare sier at når jeg har drukket så ble jeg veldig emosjonell, og så ble jeg veldig sånn. Tusen takk for dine fine ord. Her så har jeg fått face clean gel. Er det noe du hinter til? Refreshing clean cleansing gel. Er det her liksom sånn man kan fjerne sminke med? Eller er det sånn her jeg kan ha i fjeset etter jeg har fjernet sminke? Jeg har fått det samme merket, Face Day Moisturizing Day Cream. Så jeg har fått en liten sånn her ting her. Oi, se på dette her du, greier og greier. Armebånd og greier. Oi. Men... det er for lite. Men jeg fikk noe mer her som datt ned. Lilla. Dette går faen ikke rundt halsen min. Det var noe mer oppi her også da. Ringer og greier. Wow. Så var det en liten lapp her. Sorry for at gava ikke er så dyre. Hallo! Ok, når man er litt bruset, så sier man ærlige ting. Ikke det at jeg ikke er litt vanlig, og det her sier jeg også når jeg er edru, men sånn at dere vet det, så... gaver er bare et pluss. Jeg synes det er kjempekoselig at dere er så kreative, og dere vil lage gaver, kjøpe gaver. Men det er brevene deres som jeg setter pris på, fordi det er brevene deres som jeg leser når jeg ikke har en bra dag, for eksempel. Så tusen hjertelig takk! Det betyr veldig mye for meg. Ja, bare åpnet et brev, og det har gått 10 min. Ok, jeg burde kjøpe meg litt. Dette er bare en pose av det jeg har. Så ikke tro at jeg kanskje ikke har fått brevet ditt. Det er bare jeg som er jævlig dårlig til å lage disse videoene her, sånn at det går lang tid. Jeg bare trekker opp et brev her. Til Nelly fra Anne Marte. Må åpne på video. Kjære Nelly, du som tror du er en stjerne. Neida, du er en stjerne. Åh, hun refererte til roast-videoen min. Mitt navn er Anne Marte, og jeg er 10 år. Har bursdag i juni, så jeg blir 11 snart. Men nok om meg. Jeg så på kanalen din, Meetup og Bø, og jeg gråt, men så glemte jeg at det var pinse. Så jeg gråt. Jeg gråter ikke så ofte. Men så sa bestaen min det var pinse og ropte, yay! Jeg var på Meetup 18. juni 2016. Jeg møtte Ellen Apol og Sondre Paps. Så jeg skrev navnet mitt nedover her. Nydelig, elsker cola, lover fans, latterlig morsom, ingen heter henne. En YouTuber, bare si at jeg er en fan. Tegna deg til ryggen din. Åh, jeg har tegnet logoen min, dere. Så fin. Tusen hjertelig takk. Gleder meg. Jeg skal klippe det her i morgen når jeg er litt mer edru, sånn at jeg klarer å klippe ordentlig så jeg ikke ødelegger tegningen din. Tusen hjertelig takk, Anne Marte. Du er best. Nelly Krokstad, du er morsom. Hei Nelly, du er mitt store forbilde. Forresten, jeg heter Victoria, og jeg er 9 år. Jeg har blitt 10 år i juni, men over til det vil jeg si. Du er kul, morsom, snill og mest av alt omtenksom. Hver gang jeg er lei meg, sint, glad og trøtt, ser jeg på videoene dine. Du får meg alltid til å le og smile. Fortsett med det du gjør. Snu. Nysgjerrig, energisk, leken, lystig, interessant og elsker cola. Jeg liker at du har laget linjer på arket. Det synes jeg er veldig kreativt. Tusen takk, hun har også sendt med meg. Vet du hva? Dette har jeg fått så mye i de videoene her. Jeg er litt usikker på hva jeg synes det smaker. Jeg synes det er helt ok. Men det er så gøy. Er dette en sånn populær greie å spise, liksom? Tusen takk! Nei, kødder du? Åh, det er fra Synne. Synne er jo hun som jeg møtte en del ganger nå, og som var med meg på den Preps & Dennis kino, blant annet. Det her er fra Gullsnutten. Åh, så gøy! 1. april 2017. Det må jeg. Kødder du, eller? Synne, what? Og så står det Synne her nede. Åh. Så jeg har fått et brev, men der står det at jeg ikke skal lese den på video, og det er helt greit, Synne. Jeg skal legge den her. Og så skal jeg lese den før jeg legger meg. Dette var dødsrå. Det var sånn kopi av logoen min. Tusen takk, Synne. Jeg må si tusen takk også for at vi dro på Preps & Dennis kinoen. Jeg kunne ikke funnet meg en bedre kavaler. Yeah, la oss gå videre.
elsker deg, love you, you're so cool. Åh, det var så kul. Jeg elsker farger, jeg synes jeg driker når dere bruker farger og er så kreative. Og tegning av meg. Åh, det ser nesten ut som den der... Er det genseren min? Ja, nå ligger den til vask, men den genseren jeg har masse farger som jeg bestilte fra Junkyard på drikningssiden. Så musser jeg hjertet da. Til Nelly. Skrevet søndag 14. mai. Det er sånn 3 måneder siden. Hei, jeg heter Live og er 11, snart 12 år. Du er et veldig bra forbilde for meg. Når jeg er lei meg, så ser jeg på dine videoer og blir i bedre humør med en gang. Det hadde betydd mye om du kunne følge meg på Instagram. Du er et veldig bra forbilde for meg. Når jeg er lei meg, familien min krangler noen ganger, og da blir jeg veldig trist, men da ser jeg på deg og blir glad igjen. Hilsen Live, 11 år, fra Trondheim. Jeg satt faktisk og diskuterte det her med Markus, når han fortalte at Sofie Lise var en veldig sånn... Hun var et stort forbilde for han når han hadde mørke tider i livet sitt. Og så spurte han, og så sa jeg sånn... Jeg har så fått høre det at jeg har hjulpet folk gjennom harde tider. Og så sier jeg sånn... Jeg har aldri følt det overfor noen, så jeg klarer ikke å relatere meg. Jeg klarer ikke å forstå det, på en måte. Og da sier han, jo, jeg forstår det med en gang. Men... Jeg setter så stor pris på at dere skriver det. At jeg hjelper dere gjennom sånne tider, men jeg klarer bare ikke å forstå det. Men tusen takk, det betyr mye, og jeg er veldig glad for at videoene mine hjelper da. Neste her. Oi, oppi her var det mye greier. Nelly, Nelly, Nelly. Spørsmål, hvor mange ganger har du farget håret? Oi, det er veldig, veldig mange ganger. Bare på 4 år så har jeg farget håret rødt. Før det så har jeg hatt blått, grønt, lilla, jeg har hatt... Utallige farger på min, faktisk. Dette er meg da om 50 år. Hashtagger cringe. Jeg synes det var kult, jeg. Har rynker i panna, da har jeg jo det. Jeg gjør sånn her, da. Fra Ulrik. Fra Ulrik til Nelly. Laget av lillebroren min. Han er 5 år, han har tegnet meg! Til Nelly, hei, elsker videoene dine, og jeg er din største fan. Håper du har det bra, PS, elsker videoene dine. Hilsen Martine og Øyvor. Hils lillebroren dere, så sier jeg at jeg ble veldig glad for tegningen. Her så har jeg fått sånne stickers, ellers er det tattoos. Wow, det her var faktisk så kult. Hallo, det her var dritkult. Kledde jeg det ikke? Wow, det var så fancy. Shit, jeg følte meg litt smellvakker, altså. Tusen takk! Wow! Så jeg har fått et armebånd. Minecraft-figur, eller er det bare meg? Åh, jeg kan henge den på hvis jeg er sånn. Yeah! Nei! Så jeg har fått en liten bok her, som jeg kan skrive i. Veldig nydelig. Til armebånd, her står det Norway. I love Norway. Finger dere. Hello! Hello! Masse sugerør, det trengs. Og her så har jeg fått et kort med masse bilder. Ja, jeg er litt usikker. Det er noen barn på 2 og 1 år og sånne greier. Jeg tenker at jeg ikke skal vise dere det, men det var veldig hyggelig å se hvordan du ser ut. Og så har jeg fått en liten... Nei, kødder du? Jeg klarer jo ikke sånn her, vet du. Men en liten Rubik's Cube, den var så søt. Den her skal jeg faen meg prøve frem når jeg er ferdig med videoen. Neste brev. Åh, der slapp jeg en vis. Wow, jeg har fått en iPhone 6S. Til Nelly, du er veldig kul, du er også veldig hyper, og en kokaholiker. NB, jeg håper jeg blir med på fanpost-video nå, men i hvert fall så har jeg kjøpt en gave til deg. Håper du liker den fra Sanna. Elsker vloggene dine, dette er deg. Åh! En tom dorull, og masse steiner, og en ødelagt tusj. Ja, nei, men en tusj er alltid greit. Tusen takk! Det var sinnssykt mange frimerker på den her. Til Nelly. Hei Nelly, jeg til Synnøve har 10 år her fra Levanger. Jeg synes du er morsom, kul og pen, og du er den beste YouTuberen jeg vet om. Jeg håper jeg får møtt deg en gang, for du er mitt største forbilde. Det hadde betydd mye om du hadde ringt meg eller sendt meg en melding. Jeg sliter litt på skolen, men når jeg ser videoene dine, så blir jeg glad igjen. Stay in school. Jeg vet at skole kan være tøft, og det kan virke helt forferdelig av og til. Men husk at det er skole som får livet ditt til å gå videre. Bare hold ut. Finn morsomme løsninger som får skolen til å være gøy. Trust me, det finnes. Hun har også tegnet meg. Den var kjempesøt. Nusselig, evig ung, lur, leken, inderlig glad,
er best. Har ikke sett på deg så lenge, men jeg er sikker på at jeg er din største fan. Åh, hun har også sendt meg noen greier her. Åh, jeg har alltid ønsket meg en sånn her svær, spennende. Nice, da har jeg det. Fett! Viskelær og teip, sånn fargeteip. Den er så kul. Og her er det en liten pose med masse smågaver i. Det her er sånn spennende. Åh, ormebånd! Gorimal, vet du hva jeg fester rundt her? Og der... Jeg vet ikke helt hva det her er, men det er masse blomster i hvert fall. Det ser ut som perler, men det er ikke det. Jeg liker at hun har laget disse her som sånne små gaver. Dette må hun ha brukt så lang tid på. En krone til en dronning som deg. Så søt. Tusen takk. Hei Nelly, du er mitt YouTube-idol. Sorry for dårlig skrift. Vet ikke hva jeg skal skrive, men du er kjempeflink med YouTube. Elsker deg, du er kjempepen, og elsker håret ditt. Hilsen Malin på 11 år. Malin har da sendt meg noen ting her. Et armbånd, det var kjempefint. Det så dyrt ut. En refleks. Refleks er superviktig. Husk at når dere går ute i mørket, bruk refleks. Her har jeg også fått med et armbånd. Bli med, står det på det. Jeg blir med. Jeg blir med på alt. Og så har jeg fått en tygge. Tusen takk. Så tenker jeg å åpne det siste brevet her. Du er en superflink YouTuber. Jeg elsker videoene dine. Ler hver gang jeg ser på dem. Av og til når jeg er trist, går jeg bare og ser på dine videoer. Jeg har blitt mye mobba på barneskolen, og når jeg fant ut om kanalen din, hjalp det meg mye. Du er morsom. Du er morsom, kul. Er deg selv, pen, flink til å redigere, og mye mer. Håper vi kan møtes en gang. Hadde blitt kjempeglad om du hadde dette med på en fanpost-video. Jeg abonnerer på kanalen din. Jeg skal ikke skrive at jeg har stygg håndskrift, for det har jeg ikke. Det har du ikke. Nydelig, energifull, livlig, løpsk, lattefull, I love you, intelligent, enestående, er best. Fakta om Nelly Krokstad. Du er 23 år, du bor i Tigerstaden, du har 27.368 abonnenter. Oi, det her er lenge siden. Jeg er liksom 40.000 nå. Du har 4.322.879 avspillinger. Nå har jeg litt over 6. Du er morsom, pen, er deg selv, har dritfint hår. Hilsen Veronica. Vi kommer fra Bergen, bor i Ørsta, er 13 år. Ja, og så har jeg fått sånn, ikke les dette høyt. Jeg har fått et spørsmål her. Kan du ha flere challenger? Kan du lage fanpost-videoer? Brevet mitt er med. Jeg kan prøve å lage noen challenge-videoer. Greia er at jeg ikke er helt den type kanalen som lager challenges på kanalen min. Men hvis det er et såpass stort ønske, så er jo det noe jeg kan prøve å få til. Men da vil jeg gjerne ha konkrete challenges som jeg kan gjøre, at ikke jeg skal si det og tenke det selv da, på en måte. Men hun hadde sendt meg noen greier her. Armebånd. Wow, nå blir jeg pyntet opp dere. Og en sommerfugl. Den var så sykt sånn da. Jeg satte den i håret på noe vis, eller? Det var noe mer her, vet du. Hun har tegnet logoen min. Altså, det her ble sendt 22. Eller hun laget det her 22. mars. Og så åpner jeg det nå, liksom. What the heck. Men det var det jeg hadde for denne gangen, folkens. Jeg håper virkelig at dere likte videoen, og jeg håper... Jeg vet ikke, jeg følte at jeg ble mer og mer sober gjennom denne videoen her. Jeg vet i hvert fall at nå skal jeg gå og lage meg mat. Og jeg kan ikke bruke masse penger nå. Fordi jeg satt på siste T-banen hjem, og den stoppet på Majorstua. Og jeg hadde ikke gått fra Majorstua hjem, så jeg betalte taxi. 200 kroner for taxi. Det kunne tatt meg 20 minutter å gå hjem. Men jeg valgte å betale 200 kroner i taxi. Jeg kunne vært hjemme nå, og hadde vært 200 kroner rikere. Fy faen så dumme. Tusen hjertelig takk, folkens. Jeg setter så sinnssykt stor pris på alt jeg får. Og det betyr veldig, veldig mye for meg at dere har lyst til å sende gave til meg. Så tusen hjertelig takk for det. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Jeg håper at det var litt gøy, at jeg var litt småfull. Jeg synes i hvert fall det var gøy, selv om jeg strøblet litt i starten med å få opp lyset mitt og kamera og sånn. Så det ble litt sånn... Det ble litt sånn kluss da. Men det går bra. I love you guys. Jeg elsker dere. Det er dere som får meg til å kunne gjøre det her. Og jeg er så sinnssykt glad for at jeg har dere. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Hvis dere vil skrive den. Tommel opp. Gjerne 2. 53. 69. Be venner og familie. Nei. Ha det. Jeg skal få til dette her. Jeg gjør det i hver video. Der ja.